Ja, nå skal vi begynne å montere styring og kompressor til luftføring på Mercedes. Vi har da fått deler om sider, kompressor og styring og tanker og forskjellig. Vi kan begynne med styreenheten. Her er det som styrer alt. Der skal det kobles i. Den er Bluetooth på, og her har vi panelet til å trykke på og gjøre litt kjekt, opp og ned og sånt. Det er, følger med skruer og fester og alt det som er. Så har vi en av de viktige tingene som kobler opp imot den. Det er den som styrer alle fire hjørnene. Ventilblokker. Kompressor. Den rekner med skal være plenty nok. Vi har valgt til to mindre tanker i forhold til plassering. Så den tror jeg skal klare jobben ganske greit. Følger med litt forskjellige deler og montering og forskjellig. Lufttørker. Så er det jo påsavis med koblinger og klammer og til med bår til båret hål. Og diverse klammer til slanger. Ferdige kabler. Det blir en litt spennende å se hvordan vi får lagt opp dette, for i og med at dere er ferdige med kontakter på, så setter det litt begrensninger i forhold til hvor vi får tredje gjennom. Vi skal prøve å følge original kabler. Trykksensorer. Her er det en koblingsblokk til det videre. Så er det slanger. Og dere følger med til faktisk det å kløppe slangene med. Disse her er forresten veldig kjekke. Så det er jo kjekt. Lekkasjefinner. Tetning tar på gjengene. Følger med det meste. Så det skal vi nå begynne å finne ut hvor vi skal plassere det. Se hva plass vi har i bagasjerommet. Vi skal ha det ned i reservehjulsbrønn. Så får vi se litt hva vei vi skal gå med slanger og ledninger og forskjellig. Det blir en hele jobb i forhold til at vi skal ut høyre sete og baksete skal ut. Så vi får litt deksler. Vi finner ut hvor vi skal legge slanger og ledninger. Så det vi skal gjøre nå er egentlig bare begynne å plassere dette litt i bagasjerommet. Så skal vi se hva plass vi har å forholde oss til og hvordan vi velger å gjøre det. Da følte vi et skjema som viser litt hvordan ting skal være. For så vidt greit. Det er litt ekstra hvis den vil ha sensorer på høyde. Sensorer på hvert hjørne. Dette er kun trykkstyrt i forhold til høyde. Det går an å bygge videre på senere. Så det viser egentlig ganske greit hvordan ting skal være. Så går vi ut ifra at det er venstre fremme, høyre fremme og bak da. Så det er nok så ryddig og greit, så det tror jeg skal være enkelt å få til. Så skal vi også vise litt hvordan vi har tenkt at ledninger og slanger skal gå på bilen. Ja, det var jo. Ja. Da har vi jobbet litt her med å finne ut hvordan vi skal ha alt. Tanker og kompressor og ventilblokk og styring. Prøvde å få en plassering på det. Vi ser for oss så dette. Dette er tørkeren, den skal stå her. Kjemen til botten på den og drenere den eventuelt. Kompressoren. Ja, ledninger ut et hål her og frem. De er også slangerne. Så jeg tror vi har funnet en grei løsning på det, så vi skal ta det på benken, og så skal vi vise litt mer hvordan vi har tenkt forskjellige ting, og her er hva vi har gjort der. Nå skal vi vise litt hvordan vi har valgt å gjøre dette. Der er det å tilfylle luft hvis den står på en bensinstasjon, og kan man bruke dekkfylleren. Jeg har
bytte litt deler her om det som fulgte med, få det litt ryddigere og bedre løsning. Manometer. Der valgte jeg å bruke noen messingdeler som vi har på TESS. Så jeg setter på 90 grader her i stedet for rette. Da ble det litt ryddigere med slangerne. Og det er da lufttørkeren, vannutskiller. Og trykket som kommer fra tanken, det går inn der. Går du ut igjen der, ned på ventilblokken der. Og den er elektronisk styrte. Skal kobles opp med den. Det vi skal gjøre, vi skal bytte ut de med 90 grader. Det blir litt lettere de er svivel på når man skal legge slangene videre. Den skal bare kobles sammen med den. Det er da trykksensoren på hvert hjørne på bilen. Her har vi da en hurtigkobling som vi kan da fylle luft i dekket eller hva det måtte være. Da har vi luft ut. Og så har vi da i andre enden. Her har vi da overtrykksventil. Der kan vi også drenere. Lufta ut, og så forholdte vi 90 grader der. Det ble ryddigere for å koble de to tankene sammen. Kompressoren, den skal da inn der. Da tror jeg vi har kontroll på dette. Så skal vi jo bore hål i reservehjulsbrønn og skru fast alt. Kompressoren den har gummier og fjører, så den er dempet. Så jeg håper den ikke lager for mye støy. Så det tror jeg blir bra. Så sånn har vi valgt å gjøre det. Vi har valgt litt andre løsninger. Så de har på testbutikkerne rundt. Der har de mye av de delene som de trenger hvis de vil bygge om noe. Men jeg følte det ble litt ryddigere og lettere å få til. Så sånn ble det. Styreenheten her, den skal vi feste der. Reléet skal stå der. Her er jo ledningene som skal kobles i ventilblokken. Disse er ekstra. Alt er godt merket, ikke sant? Det er godt merket, så de skal vi teipe fint inn. Kompressoren skal kobles på dem. Så går vi frem. Dette skal frem, det er strømmen til hele laget. Det skal på batteri og strømmen og tenninger på. Det skal vi gå gjennom her. Opp her, inn i lag med original. Opp under her. Der skal vi også gå med luftslangene. Alle fire slangene vil gå den veien. Den ene skal gå over tanken og så inn under baksetet. Og resten av to som går helt frem, de skal da følge originale opplegget på kablene på bilen helt frem. Her vil da ledninger og slanger komme ned her i lag med original. Og det skal gå da inn og så følge originale oppsettet. Men her er da et plastikdeksel. Og der er fjøret, og der skal belgen. Så der skal vi gå med slange gjennom der, skott gjennomgang. Og så skal vi gå ned, og så inn på belgen via den. Det skal vi gjøre på begge sider. Og her er det plass bakom setet, så det er ingenting fare for at den slangen blir klemd eller på noen måte. Så går det som sagt fremover. Og vi skal følge original. Det går jo i bakom her og ned i her. Så er det en ledning og en Bluetooth-sender og en USB-kabel. Den skal vi gå opp og inn i handskerommet med. Så går vi opp under og kommer ut i motorrommet på original, eller uoriginal. Her har vært en defa-varmer som vi går gjennom her med ledninger og slanger. Jorda med kompressoren på hovedjordingen her, og så da på batteriet med sikringer på. Så skal vi gå med slange bort der, ut i en gummi der og ned til den. Og her blir angående så gjennom original gummi og ned her til den belgen her. Så det tror jeg vi har en grei løsning på. Så det vi skal gjøre nå før vi gir oss for i dag, vi skal kjøre opp trykk på dette her, og så skal det få lov til å stå. Og så skal vi se om vi har fått det tett alt før vi da skal montere i bilen. Så det vil vi gjøre nå før vi går hjem. Så det var vel det for i dag. Det kommer snart en film til på videre. Vi kommer til å jobbe litt kontinuerlig med dette nå. Så det er bare å klikke liker, abonnere og kommentere.
pausa det och dra ner det. Lägger jag lite den då. Nope. Tror den är 13. Det är säkert bara den där va? Ja. 13 har det. 14, 13.